Hei, da har vi kommet frem til Paris, og vi skal ut på sightseeing, og det gleder vi oss, sant Kristin? Så dette blir første vloggen på århundre, og her ligger vi forresten, så jeg kan sikkert ha den over 12 senere. Så, takk for å være med i dag, og sorry hvis jeg blogger lite, men jeg hadde ikke motivasjon, eller hva man skal si. Jeg bare glemte litt, men nå er jeg tilbake igjen. Så da ses vi, nå er det litt bråk her, så de forstår ikke. Men da skal vi ta med på dag i dag, så vi snakker senere. Og det blir spennende, så vi snakkes. Følg med!
Da er vi ferdig med å... For i dag, egentlig. Så da sier jeg natta for oss. Så... Jeg er sånn glad for påskeegg, og så ses vi i morgen. Hei, hei! Nå står det trappeløp på med nyheter på planen. Så det er trappa jeg skal kjøre. Skal på trening, det blir bra. Ja. Hva er det da? Nei, du skal ikke tøye ut. Jeg har bare på pause. Nei, ikke pause i livet. Det er ikke bare det. Nei, det var tulla. Ta ingen pause, du. Så avslutter vloggen, så vi snakkes. Ha det! Ha det! Ha det!